Programmet presenteres av Hei, og velkommen til Namsos kommune, en av de nordlige kommunene i Trøndelag fylke. Navnet mitt Amund Lein, og jeg leder for Namdal Næringsforening. I dagens program så skal jeg ta dere med på en liten omvisning i den herlige kommunen vår. Vi skal først hilse på vår ordfører Frode Båtnes fra Arbeiderpartiet. Han skal fortelle oss litt mer om kommunen og alt det flotte som vi har her. Deretter så skal vi ta turen ned til NT Arena, selve storstua i Namsos. Her skal vi treffe DDE som gjør seg klar for sin 30-års jubileumskonsert i Trondheim Spektrum. DDE har ikke bare etablert seg som et folkekjært band, men også en solid bedrift innen kulturindustrien, som en av de viktige næringene vi har her i Namsos. Og helt til slutt i dagens program så skal jeg fortelle litt mer om næringslivet i kommunen, og litt mer om hva vi holder på med i Namdal Næringsforening. Namsos. Hva Namsos? Byen Namsos er så mye. Regionbyen i Namdalen med sykehus, flyplass, universitet og videregående skole. Bilbyen Namsos, bobilbyen Namsos, sagbruksbyen Namsos, handelsbyen Namsos, rockebyen Namsos, trønderrockens vugge. Og Namsos kommune er enda mer. Den sjette største kommunen i areal og den sjuende etter befolkning, med omtrent 15 000 innbyggere. Vi har viktige lakseelver med Namsen, elvenes dronning, som den mest kjente. Vi har en stor viltstamme som vises i kommunevåpnet vårt, elgen. Reiseliv og opplevelse blir stadig større, og her har kommunen et mangfoldig tilbud fra det kommer til Namsos sørfra med første stopp på Lensmannsgården på Namdalsheid til Hengekøyeparken til Frøyel på Gjøa. Her kan du ha mange gode opplevelser langs hele ruta og i alle deler av kommunen. Fra Sørlandsidyll på vakre Stadland til skog og fjellliv hvis du leier i hytte gjennom innatur, eller ramsalt kyst på Otterøya eller Gjøa. Vil du på vandretur eller sykkeltur eller padletur med kajak i Namsos, er det tilrettelagt med gode turforslag til det. Og Namsos kommune er en ny kommune. Vi er faktisk bare barnet, 2 år gammel. Namdalsheid, Fosnes og Namsos kommune ble slått sammen til nye Namsos kommune i 2020. Vi fikk også en liten bit av gamle nære kommune, Kretsen Lund. Etter kommunesammenslåingen lagde vi oss en visjon. Sammen skaper vi muligheter. Målene våre er at vi skal utvikle hele kommunen, og at innbyggerne skal være sambygger i Namsos. Namsos kommune er en kommune med mye å by på for de fleste. Med mangfold av ulike arbeidsplasser og bedrifter, og mangfold av natur- og kulturtilbud. Kulturskolen i Namsos er et av kommunens flaggskip og har vært satset aktivt på i mange år. Mange gode rockere og andre kulturfolk har hatt sin bakgrunn fra kulturskolen. Vi har et boligmarked som gjør at mange boliger prismessig er tilgjengelige for nyutdannede folk. En nyutdannet sykepleier vil ha råd til å kjøpe bare litt over 1% av boligene i Oslo. I Namsos vil den ha råd til svært mange av boligene som legges ut for salg. Vi har et lag eller en forening som passer for de fleste. Og vi har Namsos som en trivelig småby med mange gode handelsmuligheter og serveringstider. Vil du komme på besøk til oss? Jeg kan anbefale en uke i Namsos, enten på en hytte du leier helt for deg selv, for fantastisk natur- og fiskeopplevelser, eller gjennom for eksempel et trivelig opphold på Namsos camping eller et av hotellene våre. På Namsos camping kan du leie deg en dresin for en vakker tur langs den nedlagte Namsosbanen på sommerstid. Er du interessert i kulturhistorie, kan du besøke Sagbruksmuseet vårt. Kulturhuset har stadig spennende utstillinger på kunstgalleriet. Du kan besøke Namsos sentrum med gode matopplevelser og shopping, og gå en tur opp Rokkestien til byfjellet vårt for å få en panoramautsikt til solnedgangen. Og ikke glem at vi har vært et besøk også på vinterstid. Oppkjørte løyper og muligheter for isfiske, og når det ryker og fyker på kysten med rock og folk, er også det verdt et besøk.
Hjertelig velkommen til øvingslokalet til DDE. Det er jo DDE vi toene er mest kjent for, som to av seks. Men det vi skal snakke om i dag er jo det som ligger bakom DDE, altså forretningsdriften vår. Næringa. Hva er det vi driver? Hva er det vi selger for noe? Hva driver Raira Entertainment? Jeg fant de vedtektene fra selskapet. Har vi vedtektene? Vi har det. Nå skal du høre her. Ja, altså, og dette er vedtatt altså. Ja, det er vedtatt. Men i vedtektene til selskapet så står det. Så selskapets formål er å fungere som plateprodusent av musikk, produsert og spilt av egne orkester. Det har vi gjort. Ja. Og skal by på følgende produkt. Egenprodusert musikk på LP. Det har vi ikke gjort. Nei. MC har vi gjort. CD, DVD. Datt. Det har vi gjort. Ja. Framføring av egen musikk på scenen. Det gjør vi hele tiden. På radio og TV. Det gjør vi. Salg av reklameartikler som merch. Det har vi gjort. Og gjør vi. Salg av produktnavn eller goodwill, samt hva som står det i forbindelse. Rai Rai-pilsen. Ja. Det er jo et produktnavn. Og konjak. Og en konjak. Ja, og en t-skjorta, og vi har opp mye merch. Og så skal vi også kunne eie og drive og selge fast eiendom. Det er en sånn som vi... Der er vi ikke så god. Vi prøvde oss en gang, men det gikk ikke så god. Det er vi ikke gode på det. Vi har sluttet med det. Men ellers så er Namsos kommune, da, vi har også hatt et ganske bevisst forhold til at vi skal bo i Namsos. Vi skal drive fra Namsos. Og så skal vi bo og gjøre her fra Namsos. Og det er identitetsbyggeren. Så for oss er det viktig for hvem er det, hvem er vi for noen. Og så er det også viktig fordi at vi tror at det gamle hele driften av merkevaren og selskap og kunne bo på den plassen vi har identiteten vår. Gå tilbake til starten da. Så gjorde vi det veldig grundig. Vi fikk laget en forretningsplan. Vi fikk hjelp av eksterne til å søke til Statens nærings- og distriktsutviklingsfond. Ja, det er det vi kaller for Innovasjon Norge i dag, da. Ja, og vi tok utgangspunkt i ett ord. Underholdningsindustrien. Og der tenkte vi, nå skal vi ta en tydelig posisjon. Og jeg tror med handen på hjertet jeg kan si at vi har vært med å lage modellen for ganske mange som driver kommersiell underholdningsvirksomhet i Norge i dag, innenfor band og rock'n'roll i hvert fall. Det tror jeg. Men den søknaden som vi hadde til DU den gangen, da, vi fikk faktisk innvilget 250 000 kroner i støtte fra DU til produktutvikling og markedsføring. Og det tror jeg faktisk det er ingen band i Norge som har fått verken før eller senere. Og produktet vi utviklet, det var første CD-en vår, Rai Rai, ja. Som inneholder sanger som vi skal spille på 30-årsjubileumskonserten vår, ikke sant? Det er umulig, mulig. Rai Rai. Vinsjan på kaja. Altså klassiker, da. Og da kan vi snakke om produktutvikling. Det er en 30 år lang produksjon her nå, egentlig, da. Og så er vi jo så heldige at vi føler at vi bor i en kommune der det er en viss stolthet til historikken som DDE og Åge og Terje og alle de som har gått fremom oss har skapt. Så den... Det føles godt som snart 60-åring å sette mett opp i en historikk som er mye lengre enn det vi har vært med på. Du kan jo si at Namsos kommune er en av de kommunene i landet som har lengst erfaring som fra hus kulturnæring. Mm. Og så er det også sånn at det at vi har et rikt kulturliv her som også evner å drive kommersielt godt, så avler det frem også andre deler av den bransjen som vi er en del av, altså lyd og lys, og det er utrolig mange teknikere som har startet på i våres reier, for å kalle det, og også i heimbyen. Som i dag er noen av de fremste på sine fagområder. Så de har egentlig godt læret med DDE og de usagte kravene vi stiller til dem som jobber med oss. For vi vil ha kvalitet, vi vil ha levering til rett tid, vi vil ha prestasjon i fokus hver gang. Altså vi driver på samme måte som mange i næringslivet kjenner igjen. Så nei, Namsos kommune, det er det da. Vi er stolte av å komme herfra og bo her. Hjertelig velkommen til dere. Velkommen til toppen av Namsos, til byfjellet Klumpen og den flotte paviljongen vår. Namdal Næringsforening er en interesseorganisasjon for Namdals næringsliv. Vi skal bidra til at Namdalsregionen blir en attraktiv for å starte og utvikle næringsvirksomheter.
Vi skal samle næringslivet, være en pådriver i regional næringspolitikk og være en attraktiv møteplass for næringslivet i vår region. Medlemsmassen vår strekker seg langs elva Namsen og ut Namsenfjorden som dere ser bak meg. Fra Namsskogene i nord til Høylandet, Grong, Overhalla, Namsos og Flatanger i sør-vest. Vi har ca. 270 medlemsbedrifter, der i underkant av 200 befinner seg akkurat her i Namsos. Namsos har et svært variert næringsliv. Byen ble jo på mange måter grunnlagt akkurat her på grunn av tilgangen på naturressurser som tømmer. Og vi huser fortsatt et av Europas nordligste sagbruk, Moelven van Severen. Det er fortsatt en av de største private arbeidsplassene i Namsos. Namsos er regionhovedstaden i Namdalen og innehar både universitet, sykehus og flyplass. Og byen har tatt rollen som en stor service- og tjenesteytingsleverandør. Vi har mange store bransjer der gamle, ærverdige bedrifter fortsatt holder tritt. En annen bransje Namsosingene har gjort seg bemerket er innen bygg og anlegg. Her er vi store innen ingeniørfaget og svært mange arkitekt- og rådgivningsbedrifter som leverer tjenester og prosjekter til hele landet. Bygg- og anleggsbransjen står for mange arbeidsplasser i kommunen, og den eldste bedriften, Birger Pedersen, passert akkurat 120 år i sammenhengende drift. Namsos har også blitt en relevant havbrukskommune, der forskning, settefisk, laks og torskeoppdrett står for både arbeidsplasser og milliardomsetning. Men i dag er det først og fremst en handelsby. Namsos er en av Trøndelags desidert beste og største handelsbyer, og trekker til seg folk fra Sør-Helgeland til Innherred. Vi har flere svært dyktige handelsfamilier som har etablert handelsvirksomhet langt utenfor kommunens grenser. Jeg vil også hevde at vi har Norges beste matbutikk plassert midt i sentrum. M. Åkervik Laks og Vilt er en butikk som trekker folk fra hele regionen for å kjøpe lokale kjøtt- og fiskeprodukter denne lokale slakteren tilbyr. Namsos er også en bilby, og bil- og bobilbransjen står samlet for en omsetning på over 2 milliarder i Namsos kommune. Namsos er også en stor på kulturliv, og byen har fostret opp mange kjente og kjære musikere. Både Terje Tysland, Åge Aleksandersen, DDE som dere møtte litt tidligere her i dag, Jean Torsvik, Askild Holm og Grannes er gode eksempler på at dette er en viktig næring for Namsos. Vi i næringsforeningen jobber med mye forskjellig. Det kan være alt fra utfordring av strikkebutikken på hjørnet har med parkering og brøyting i sentrum, til arealplanlegging både til lands og vanns med store havbrukskonsern, og andre store byggentreprenører. Vi jobber også mye med bo- og blilyst. Det er å gjøre byen attraktiv. Derfor har vi engasjert oss sterkt i prosjekter som for eksempel ny festplass i Namsos sentrum, paviljongen vi er i dag, og julebelysning rundt omkring i byen. Det siste store prosjektet vi jobber med er en trapp rett opp på framsida av byfjellet, som ender med en svært luftig utsiktspunkt på toppen. Vi arrangerer også en rekke kurs og seminarer for våre medlemmer, som gir nødvendig påfyll av kompetanse eller inspirasjon. Vårt flaggskiparrangement er næringskonferansen, som samler over 200 næringslivsledere fra hele regionen til nettverksbygging og foredrag fra Norges beste foredragsholdere. Vi jobber også mye med rekruttering og arrangerer en årlig utdanningsmesse. Dette er en interaktiv messe med 2500 besøkende elever fra hele Namdalen. Namsosmartnan er vårt største arrangement. En tredagers handelsfest i Namsos sentrum som samler folk fra hele Namdalen. Dette handelsdagene har over 30 000 besøkende, og du kan meske deg med alt fra lokale delikatesser til tivoli, lakris og sukkerspinn. Det hele avsluttes med en gedigen martnadsfest, som i år er med Terje Tysland og Beist. Å melde seg inn i næringsforening er litt som å melde seg inn på et treningsstudio. Du blir hverken tynn eller sprek av å betale kontingenten. Du må legge litt innsats i medlemskapet selv også, så blir det her jaggu bra det. Takk for meg, og hjertelig velkommen til Namdalens hovedstad, når som helst vi ønsker dere velkommen.